Hei, jeg heter Ragnhild Aamodt. Jeg har gått her på St. Olav i 3 år, fra 96 til 99. Jeg var russ da, siste russekullet på 1900-tallet. Minnes tilbake til en kjempefin tid her på St. Olav. Fin ungdomstid og en fin avslutning på den epoken. Jeg gikk toppidrett, første kullet med toppidrett sådan, så det var veldig spennende. Visste ikke helt hva vi gikk til når vi startet, men det var en veldig viktig periode i mitt liv. Jeg har spilt håndball, har proferfaring fra Danmark i 6 år og har mange landskamper. Og perioden her på St. Olav var virkelig med på tilrettelegget for at jeg kunne rendyrke sporten min og trene på å bli bra. Her kunne vi da ha fokus på å få trent håndball, teknisk trening og på en måte egentrening på meg selv. I tillegg til da klubbtreninga som kom da på ettermiddagen. Så her lærte jeg både det å på en måte planlegge min egen trening, gjennomføre, og hva som skulle til for å lykkes og bli god. Minnes jeg også tilbake til et kjempegodt miljø i den klassen vi gikk i. Vi var på turer og hadde det veldig godt sammen. Det var en klasse med veldig mange gutter fremfor jenter, så det var jo litt preg av det. Men vi hadde det veldig fint sammen. Jeg tenker tilbake på en kjempefin tid her på St. Olav. Så jeg vil benytte anledningen til å hilse tilbake til alle de jeg gikk i klasse sammen med da, og de lærerne vi hadde her med Harald Stenshorn i spissen som klasseforstander, og Wenche Halvorsen da, som håndballtreneren vår. De har betydd veldig mye for min utvikling.